Og mens da løken ligger og hviler i isvannet sitt, så skal vi lage selve friteringsrøra. Og her er da potetmel, hvetemel, bakepulver, spisskummin, paprika, salt og pepper. Og det har jeg da i en bolle. Og så tar jeg et smaksnøytralt øl, gjerne en pilsner-type. Cirka en desiliter mot to. Og så egentlig bare å spe til du har en fin fast røre. Ikke for tykk, men heller ikke helt sånn bløt og rennete. Når løken da har fått bløtlagt seg, så skal den tørkes godt. Legger den på et stykke rent klede og passer på å få av mesteparten av væsken. Og grunnen til at det er tørken er at den skal nå først i hvetemel og så i røra. Og hvis den er for fuktig, så drar den med seg for mye mel. Det blir sånn klumpete melgreier, og det har vi ikke lyst på. Så bare vender jeg og snur om på løken, så at den dekkes av hvetemel på alle kanter. Før vi løfter den over da i røra. Så løfter man opp, og så legger vi det bare ned i varm olje, ca. 170 grader. Og så er det bare å passe på å snu de underveis, når de begynner å bli gyllene på ene siden. Og når de er gyllene hele veien rundt, og nærmest uimotståelige, så løfter man de ut og legger de på et rent klede eller et stykke papir, så at de får renta seg det verste fettet. For da blir de bare sprø, bare søte, bare gode, og det perfekte tilbehør til din carpaccio. Jøye meg! Går han da?